NRKs Blank er i gang med sin andre sesong, og Helene har møtt Magnus, som spiller kjekkassen Peter. Se på deg. Du spiller jo en veldig sånn kjekkass i serien. Har du fått mye tilbakemeldinger? Ja. De skriver bare veldig hyggelige ting, sånn at det er en fin serie, og at jeg er... Ja. Om utseendet mitt og sånn. Blir du flau? Jeg blir litt flau, faktisk. Ja, du kan bare si det først. Ja, jeg vil jo det. Jeg føler at Peter er egentlig ganske lik meg på nesten alle områder. Snill og... genert på en måte. Smiler mye hele tiden. Jeg tåler egentlig ikke melk. Hvorfor sa du at det var favorittisen din da? Jeg tenkte du ville bli glad. Ulikheter da? Han er kanskje litt mer direkte og liksom modere enn meg. Jeg er egentlig en ganske genert fyr. Hallo, det er ramadan. Du kan ikke kysse meg før sola har gått ned. Tuller du? Nei. Når går sola ned da? 12/10. Hva skal du gjøre nå? Nå skal jeg fortsette på linja. Søke videre på Moss Auditions. Fortsette med å drive kanskje litt med musikk. Herregud, han var kjekk. Ja, Peter var veldig kjekk. Nei, Magnus var veldig kjekk. Han spiller ja, jo Peter. Ja, herrefred. Men det er ikke lett i mørket. Jeg så liksom først i mørket, så var det sånn... Og så, boom, så jeg han i lyset. Da ble jeg sånn, oh my god, sit on my face. Ja, rett og slett. Men nydelig. Blank er jo en serie som går på NRK, og det er jo litt sånn spin-offen. Man kan ikke si at det er spin-offen til Skam, men det er litt sånn mange kan sammenligne, ikke sant? For det er liksom samme publiseringsmodell. Det heter Blank, det andre skal, det er sånn litt lik navn. Ja. Så er det jo, det handler jo om den tiden i livet man er litt sånn blank på hva man skal gjøre. Litt sånn etter videregående, sånn. Hæ, hva skal jeg gjøre? Skal jeg ta friår? Skal jeg begynne på advokatutdanningen? Hva skjer? Vi er jo blank nå. Vi er blanke, herregud. Det er ganske kult også. Det ser veldig gøy ut, gud av meg. Greit, vi har vært litt sånn sløve i timen på det her, fordi at folk følger ganske bra med på det. Men det er fordi jeg ser bare på Miss Marple, og du ser på Handmaid's Tale, så vi må jo bare prøve å... Jeg tror kanskje, hvis vi skal konkludere med noe her, at jeg og du må skjerpe oss, følge litt mer med på Blank, og lykke til med innspurtene av andre sesong, og så håper vi på at det kommer flere sesonger. Absolutely.